pierna. ¡Es Eli! Det gjør også sånn at vi naturligvis blir litt forsinket, sånn som det alltid på store oppgjør. Så vi må be TV-kameraene bare vente litt før de representative spillerne kommer ut til innmarsj. Og om litt så laget klare til innmarsj til denne oppvisningskampen her på Eid stadion. Da vil vi ønske hjertelig velkommen til oppvisningskamp her på Eid stadion. Det er altså stor oppgjør mellom Ålfoten, Rovers og Oransje. Dere ser sikkert hvem som er oransje, i og med at de har ikledd seg kledelige oransje drakte. Og i blått og hvitt så har vi da Ålfoten, Rovers. Og så har vi også spillere nummer tre. Dagens kampsponsor, det er Dolce Vita Pizza og Ugur Selep. Og vi har ikke før fått i oss første kaffesuppene før ballen enda i mål. Og det er Oransje som skårer. Teknikken inne, ser vi. Ble blokkert skuddet der, men her er det. Kontrollert heading tilbake. Ja, da var det nesten straffespark, men en klarte å holde kontrollen. Eller så har vi en myndig dommer i dag som skal ta seg av alle frispark. Jan Markus Nybø Bakke. Den har altså i 2x45 minutter. Får vi se om det blir litt bukke utover. Her er en kjærlig sjanse. Og der satt den. Der satt den. 1-1. Og målskårer spiller nummer 10. Anders Mikkel, kongen av Ålfoten. Ja, da er vi like langt. Det var et flott spill. Spilte seg gjennom, og vi fikk en sikker skåring. Kom igjen nå! Fin! Ja, der løper han for Oransje, så går det på 2-1. Glimrende med livende passning fra Tobias Elbø med nummer 7 på ryggen. Vi får se om vi får flere skåringer.
Det var nesten. Og det ser ut som det blitt godkjent scoring. Bra, for å få vite hvem det var. Corner da. Men vi ser nå. Bra! Ja, der fikk vi med skåring. Oransje går opp i 4-1. Og det en av... Vi får se nå om vi får noen reduseringer. For de blå kledde. Marius Hagen kunne skåre på onkelen. Støttjukken på Odd Grenland. Han ingenting i forhold til Ulf Utner Røvers sin solide siste skanse. Ja, nå var jeg så heldig å være linjedommer, eller assistentdommer. Og apropos dommer, her godkjenner i hvert fall dommeren skåring for Ålfoten Røvers, som da utligner, eller reduserer, heter det, til 2-4. Kjør gutta! Og målbæk! I dag stiger Herman Hagen. Kjør! Adam Hilling også kan han ta. Her er bra. Litt jobb må vi ha. Der lå han. Der fikk vi spenning. 4. Ja, jeg skal ha et kort for å vite hvem som skårer, men jeg mener det nummer 10 på Ålfoten, og det jo nå Anders Midtjell, kongen av Ålfoten, som det står i mine papirer. Og der ligger han andre veien. Ja, her svarer Orange på tiltale. Og det er spiller nummer 3, det er Mats Myhrold, som gir oransje 5 mål. Der gikk den i mål igjen for oransje. Og etter det jeg kunne se ifra min posisjon i spikerbua, så var det spiller nummer 6. Og spiller nummer 6 på oransje, det er Dan Jøran Hafsås. Ja, fine prestasjoner her. Fikk vi en ny flott scoring. Plassert helt ute i siden av en av de unge talentfulle innenfor fotballen her på Eid. Ja, der fikk vi en ny scoring. Det ble 3-8. 8 til Orange, 3 til Ålfoten. Men mange av disse her spiller fotball på høyt nivå. Og det er vel en stund siden det har vært så mange profiler ute på Eidmatta som vi hadde i dag. Spiker takker for frammøte. Nå er det nedtrakking.
kom sola fram också, nog en gång. Tack för idag.